Dere vet nå. Det er på tide å fylle ut kupongene. Dere vet nå. Og få seg et kick. Det er noen tipping og skipping og ripping av musikk. Yeah. Kom igjen. What? Logga meg på Facebook, der var det en invitasjon. En invitasjon til en event som etter hvert har blitt en tradisjon. En tradisjon. EM-tips 08 er konkurransen som kan gjøre deg stinn. Gjøre deg stinn. If you know what I mean. Aha. Vegard er mann som vet hva det handler om. Hva det handler om. Det kan virke som om han konkurransemessig er en kameleon. En kameleon. Men egentlig er det samme konkurranse med to års mellomrom. Mellomrom. Men hva faen gjør det? Han lager nettside på hom.no med ledertrøye og alt mulig rart. Og i år skal sia ikke trenge vedlikehold, for Audun Rundberg har gitt oss en start. Vegard er som en bartender. Han vil ha dine tips, dine analyser og betraktninger. Vegard er en bartender. Han vil ha dine tips, dine vurderinger og dine penger. Gjør deg klar og sett en 100 spenn til Vegard Flem. Til Vegard Flem. Du får valuta for pengene i form av spenningen. Spenningen. 7. juni er eventen i gang, og sola skin. Og sola skin. If you know what I mean. Deltakerne i konkurransen, de kommer fra fjern og nær. Fra fjern og nær. Sture Solom Andersen har valfangerbyen sin kjær. Han har den kjær. Mats Edland fra Hundvåg, han er redaksjonen sin sekretær. Sin sekretær. Han må jo også ha en oppgave der. Stein Bjørnesen var sist hot, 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 hot shit. Og derfor er han i år favoritt. Men du har også sjansen, så ta og tipp. For Vegard venter på tipset ditt. Vegard Vogba en bartender. Han vil ha dine tips, dine analyser og betraktninger. Vegard er en bartender. Han vil ha dine tips, dine vurderinger og dine penger. Det kan virke komplisert, men poengene regnes ut sånn her. Det regnes ut sånn her. Du tipper resultatene og eksakte mål, hvert settes i sær. Hvert settes i sær. Navn på mål, skårere i kampene, og dem som vises ut der. Som vises ut der. Gir deg ekstra poeng i potten, og i hatten så får du ei fjær. Du får ei fjær. Alt av penger går til deg, vi kjøper ikke champagne for dem. Baby, baby, og drikke oss følger vi på festen hos han Vegard Flem. Baby, baby, så da er det bare å gjøre seg klar til konkurransen nå. Konkurransen nå. Og trenger du mer informasjon, er det bare å ringe han Joko Bro. Så kom deg online og send inn tipsene. Nå vet du alt du trenger å vite. Hvis du ikke har fått med deg reglene, så er du en dum Rian. Men du vet hvem du skal kontakte da. Du kontakter din bartender. Vegard vil ha dine tips, dine analyser og betraktninger. Vegard er nemlig en bartender som vil ha dine tips, dine vurderinger og dine penger. Jo! DJ Olsbo forteller. Hei, vi har en ny dans. The EM Tips Bounce. Og det handler om å kaste kuponger i lufta. La meg vise noen bitches hvordan det er man gjør det. Kom igjen, ja. DJ Olsborg og MC Fugster, se oss gjøre ting våre nå. Vi leverer tipsene, vi er ikke dorks. Og så vinner vi hele driten, så ta og levere. Tips, gjør det, DJ Olsborg. Lever tips, DJ Olsborg. Og ta og levere. Kom igjen, DJ Olsborg. Og vinn, gjør det, Volanto G-Dog. DJ Olsborg og MC Fugster, se oss gjøre ting våre nå. Vi leverer tipsene, vi er ikke dorks. Og så vinner vi hele driten, så ta og levere. Tips, gjør det, DJ Olsborg. Og kom igjen, lever tips, DJ Olsborg. Og ta og levere. Kom igjen, DJ Olsborg. Gjør det, Volanto G-Dog. Olsborg og Fugster oppi det her. Deltar igjen tips, men ikke en dork. Leverer inn de jævla kupongene og vinner den hele jævla driten. Når jeg gjør de EM Tips Bounce, så flyr kupongene i lufta som en kuk. Vi røsker dem så ned igjen og fyller dem ut som faen. Jo! Vi tipper som faen. Og når vi har levert, så drikker vi oss full.
Du finner på de lokale klubbene, gjør de empty spans der hver jævla dag. Haters misliker det noe jævlig, for det gir meg et så jævla fucking drag. DJ Olsborg og MC Funkster, se oss gjøre tingene våre sno. Vi leverer tipsene, vi er ikke dorks, og så vinner vi hele driten, så ta og levere. Og kom igjen, lever tips DJ Olsborg, ta og levere. Kom igjen DJ Olsborg, og vinn driten. Gjør det Orant og G-Dog. DJ Olsborg og MC Funkster, se oss gjøre tingene våre sno. Vi leverer tipsene, vi er ikke dorks, og så vinner vi hele driten, så ta og levere. Og kom igjen, lever tips DJ Olsborg, kom igjen DJ Olsborg, gjør det Orant og G-Dog.